Planen er som følger. Jeg tok bussen hit til Gardermoen. Fly til Zürich, det går om 3 kvarter. Og så tar vi det derfra. Vi har ikke kommet så langt. Jeg har hatt 6 uker på meg til å finne ut av hvordan jeg kom meg fra Zürich til Livigno. Så det... ja. Ja. Varmt, ja. Nå er planen å komme seg på tog til sentral stasjon. Ja. Skal vi se. Gleis, det betyr track. Det var det tog jeg skulle ta. Men nå er jeg i hvert fall på riktig sted, fått med billett. Så vi er i gang. Eller er vi det? Basel SBB and wishes you a pleasant journey. Next stop, Zürich early call. Ja, jeg var offisielt svett. Nå begynner eventyret. Nå skal jeg ta sånn kult 2-etasjes tog til et sted som heter Sjur. Og der skal jeg bytte tog. Det var jo sykt fancy greier. Så her har vi altså enda en togbillett som har tatt meg til et nytt tog. Så her er vi nå i Sjur, og så skal vi videre bortover forbi nummer 3 og 4. Ja, billett sånn. Vær så god. Håper det er riktig. Ah, fin dag. Og så skal vi helt til samme dagen. Og så er spørsmålet hva skjer etter det. Det som skjer nå er at det fjellpasset som var stengt i dag tidlig, som skulle åpne til klokka 5, det åpner ikke før klokken 12 i morgen. Som gjør at det går fint, ja. Det blir bare litt mer kaos. Sånn, da setter jeg meg akkurat på et nytt tog, og da skal jeg av igjen om sånn 8 minutter bytte. Fra et tog til et annet tog. Her går jo som spurt. Dette var jo et søtt lite tog. Så vi er altså der, Ponte Sina, og så skal vi nå til Tirano. Vi er i moderlandet. Finally Italy. Nå snakker vi, kanskje. Problemet? No. Lento. Momento. 8:30 på kvelden, og der ankommer vi Bormio. Hvilken dag er din Bormio-dag? Det er ikke i dag. Der har vi også Roberto, min taxisjåfør, som skjefter på bussjåfør for at han ikke åpner luka til bagasjen. Ah. Det er nå, altså. Ja, nå sliter Roberto. Ser han ikke så mye. Nei, vi kommer vel oss fram, på en eller annen måte. 80 euro. Dendere pris. Approvato! Okay. Ja! Omsider så har jeg ankommet Livigno. Fant den første og beste pizza. Restaurant. Nei, jeg hørte på musikken her. Det jeg også fant var jo dessertmenyen, selvfølgelig. Koser du deg, Magnus? Koser du deg? Det er kos. Koser du deg? Kos. Det er altså rukket å bli dag 1. Klokken er 13:44. Har jeg trent i dag? Nei. Det er gulig lett. Så fant jeg ut i sted at staven din har brukket. Heldigvis var det reservestaven.
Men sånn får det bare gå når man drar med både ski og staver i samme rør. Skylder på seg selv. Og en ting som skjedde i går, apropos i morgen, er at jeg har fått besøk av en fyr. Hallo! Wie geht's? Ja, gut. Ja, oi. Her lukter det kaffe. Ja. Jeg er trøtt. Så dette er altså... You are the German national team. I'm the German legend. The German... Det som er så kult med han er at han er jo sponset av det tyske landslaget, så han får jo masse stash. Helt nye boots. Ja, helt ny. De veier jo ingenting. Du spiser brød, du? Ja. Det er sykt å gjøre, da. Ja, den var sterk. Paff. Dette kommer jeg til å klare i 20 dager, altså. Det tror jeg. Svitt det her. Stanislav Reschak. There. Løypa, den går jo her, og så er det noe litt lite ras. Sperring, det har ikke stopper jo ikke oss. This happened yesterday, this was not this yesterday. Det er bra! Ja, fint! Fint, ja! Ja, fint. Det er bratt, ja. Ja, det er bratt. What's the word of the day, Stanislav? Takk. Jeg lærte tjekk. Tjekk opp min tjekk landvis. Men tjekk er hard. Jeg understår det også. Ja. Samme som finnisk. Stenig. Ja. Martina, he's talking about the same thing. Ja, vi trener hjemme. Stanislav snakker telefon, det skjønte vi ikke. Er det ikke deilig å bare gå stake på? Jeg har i dag ekstremt raske ski i forhold til Jakob Baltus, bare liksom treige. Og så Stanislav Reschak har ikke like bra ski som meg, faktisk. Nei. I sted var det altså så ekstremt kaldt. Nå er det litt varmere. Det er nesten for litt varmt, faktisk. Ja. Vi har bikket 43 kilometer, og vi må vel ned på 50, tenker jeg. Ja. Før vi er fornøyd. Da har vi fire mil. Ja. Jeg glemte å starte! Staka på! Ja. We have some good technique here. Just like she classic technique. Ja. All the girls is she classic. Nå har vi vel bikket 2000 meters høyde, tenker jeg. Jakob har klassisk ski med feste. Uten spor, og det er helt klart. Flatt! Kroppen til høyden fungerer litt annerledes, så da får man stemmer seg til sånn her. Vi sind hier in den Bergspitze. Nei. Vi er på toppen. Nå skal vi kjøre... down. Yes, ned. Ned. Ja,
er nice. Det er jo litt sånn begrensa hva man kan gjøre mellom øktene. Så nå ser jeg litt på Disney Plus. Only Murders in the Building. Spiser litt middagsmat klokken 3. Og skal ut på økt nå ganske snart. Så det er... Så livet, the life is on repeat, altså. Ja, nei, dagtidlig så var det før ganske så seit. Korea. Plutselig så bare skrudde temperaturen seg på. Det ble raskt før med en gang. Så dagens plan er å gå 3 timer stak, rolig, gå ned. Dagens andre økt består av løping opp til Porcola Basso, som er en sånn fjellovergang opp her mot Sveits. Og grunnen til at dette passet her er stengt er for at det var så varmt. Det er det ikke lenger, nå er det superkaldt. Men det var vel stengt på grunn av fare for ras. Men YOLO. Jeg merker høyden, ass. Jo lenger opp jeg løper, jo saktere går det. Høyt der, jeg. Ikke så rart hvorfor veien var stengt, i hvert fall. Er det så godt, ja? Ja? Ich habe drei Stunden lang laufen. I felt my legs. I was tired of my legs. Syra kom. Åh, fryktelig. 3 timer skate. Det var døden, så nå er jeg på fysioterapi-time. Politimannen Alex hadde med seg denne fra Deutschland. Det er vondt, ass. Det presser så hardt, liksom. Bra med kameraet ditt. Ja, 67 poeng. Det er ikke så mye. Min verste noensinne, kanskje. Jeg har sagt det før. Se hvor langt. No pressure. Ikke noe press. Det er altså man ikke skal gjøre det. Nå skal jeg vise hvordan man skal gjøre det. Ja. Det var bare en oppvarmingsrunde. Yes. Oi. Jeg har lyst til å slå oss kundene. Holde hviledagen heldig er ikke det man sier. Det... Ja. Ja. Ja, ja. Det er fredag i dag. Hviledag i dag skal holdes heldig. Med å dra på en slitsom tur til Bormio. Det er greit, det. Så her... Det er jo hvert år utfor, mytomspunnet utforbakke, rett rundt hjørnet. Why are you so serious? Neida, så det... Så nå er vi Martins guide. Velkommen, Bormio. Torget Bormio. Det er her henrettelsene skjedde før. Heldigvis har jeg sluttet med det. Ja. Utrolig fint, altså. 5 på 8.
Vi avtalte i går kveld at vi skulle være klar kort på. Så da lurer jeg på, hvor de andre? Hvor de? Hvor Erna? Kort? You said kort på? Ja, we are late because it was so cold. Why you not see fra Jakob? Planen intervall. 3 ganger... Nei, 10 ganger 3 er det. Opp løpet. Hardt, halvhardt, til dels slitsomt. Mens jeg gjør det, så driver disse her og har skitest. Ja, good luck med skivet, da bare. Ja, danke. Kom igjen! Siste dagen i Livigno, fjellparadiset, som det heter. Du ser trøtt ut. Ja, jeg sto akkurat opp, takk for det. Jeg hadde tenkt å gå rett ut på ski. Fint vær, var det meldt? Nye. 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 Ski inn, ski out. Yes. Det er så typisk, nå kommer jo Judas. Også kalt Amund Rige, han kommer hit nå. Han kommer i går kveld med Tim Ramud. Så kunne vi jo ha trent masse sammen. Ja. Nei, jeg drar i morgen. Det tomt. Skala Amund 1-10? Hva da? Nei, så vet ikke. Nei, 6 da. 6? Ja, nei. Beskjeden? Jeg vet ikke om vi var smått, eller? 7 da. Ja. Yes, another chance, pretty people holding hands, uplifted by the night. Ja, inte den beste glien i dag, va? Ja. Inte den beste glien i dag. Ja. Velkommen til Livigno. Takk. Du har vært der lenge. Jeg har det. Ikke verst. Drar i morgen, da. Det ser jeg. Ja. Badegarstein rett ned, da, eller? Badegarstein rett ned, ja. Ja? Ja. Så, spørsmålet hva holder du, hva gjør du? Er det overtrening? Prøv å trene, da. Du går så fort. Undertrening. Dag 1? Nei, trene da. Undertrening. Hvor langt har du gått? 48 nå. Så du skal gå 50 og så er du ferdig? Nei, jeg skal gå en time siden. Jeg har gått 3. Så går 4, ja? Ja. Forskjell på folk.